Det var skikkelig digg. Ok, skål. Jeg ser henne. Det kommer bli helt sånn. Ja. Hallo! Vi dør og... Ja, det er kjempegodt, da. Det er herlig. Hvor dumme er det egentlig? Det er ikke dumme, du bare gjør det, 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 gjør det. Kom igjen. Ok. Good. Yay! Kom igjen, så tar vi en til, da. Hjemme hos meg. Nei, jeg blir ikke med. Hvorfor ikke? Alt med, og jeg gleder meg. Kom igjen da. Er det kjøpt på deg? Ja. Hva er problemet med meg? Hva er det? Kristoff! Har du problemet? Har du det? Gå forbi, gå forbi. Her orker jeg ikke mer, da. Det er sånn teit, da. Da orker jeg ikke mer, da. Jeg er ikke mer. Skikkelig teit, men ikke. Ikke noe kult. Nei. Men dere, vi må finne på noe, gå på skino eller noe. Ja, det var veldig kult. Ja, og så... Ja. Og så kan vi dra inn til en av oss, og... Og spise eller gjøre noe gøy og hyggelig. Ja, det kan vi gjøre. Det kan vi gjøre. Ja, det var skikkelig koselig vi gjør det. Ja. Vi er med på festen i dag. Husker du ikke hva som skjedde for 2 år siden? Kom igjen da, du må bli med på festen i dag. Ja, greit da. Selv om jeg må drikke øl. Ja, du må jo. Ha det. Hei. Hallo! Hei! Hei! Kan jeg komme inn? Ok. Da var det øl her. Dette er godt, ass. Jeg tror ikke jeg strykker så mye øl i nødvendet. Ok, men det er jeg. Jeg så den der. Kom igjen! Fader! Hei! Hei! Åh, hva er den her tomte? Han går ikke til det, Røl! Du kan drikke hele dagen! Jeg slapp av litt, da! Ikke det er så mye å lue i? Magnus! Drik av ambulansen! En, tre! Hallo? Hallo, dere må komme fort! Vi har en som ikke puster her! Kom igjen da, du må bli med på festen! Du blir med på festen i dag, da! Nei, jeg husker ikke hva som skjedde for 2 år siden.